Anne Delfin, du her på Skogen inn I fremtiden, og hva tenker du om en sånn møteplass for skognæringen? Jeg synes det veldig bra. Veldig positivt og godt arrangement. Og så synes jeg det ekstra bra med det arrangementet her, at de hvert år har med seg en aktør som har tenkt til å gjøre noe, og som har tenkt til å starte noe. Det gjør at det blir litt mer konkret, og så blir det ikke bare et nytt sånn innlegg I det grønne ordskiftet, som vi ofte snakker om. Nei, og det grønne skiftet det jo mye fokus på for tida, og spørsmålet det på en måte det som legges frem I dag som det mest konkrete vi har hørt hittil, for det svever litt? Ja da, jeg tror nok at det fortsatt et stykke frem til at vi har I hvert fall store selskaper opp å gå på det feltet her, også I regionen vår. Men vi kommer ikke videre uten at noen villig til å starte prosessen, og så får vi se hvor det lander hen på noe sikt. Hvor realistisk tror du det hvis vi hører nå at Bergene Holm snakker om 2017 og at man ser for seg ulike kommuner hvor man eventuelt etablerer slik anlegg? Det har ikke jeg noen forutsetninger for å kommentere på, men jeg tror at Reiner Bergene Holm har et veldig viktig poeng I at det essensielt her å få regulert og ha arealer klare den dagen man har teknologi og anlegg som klare til å rulles ut. Takk skal du ha.